I denne videoen skal jeg vise hvordan du kan presentere en Mentimeter-presentasjon, og hvordan du på en måte kan teste ut hvordan denne presentasjonen ser ut, og til slutt hvordan du deler presentasjonen til andre, så de kan se eller hjelpe med å redigere for eksempel hele presentasjonen. Så nå for meg nå så har jeg en presentasjon i Mentimeter, hvor jeg har lagt til veldig mange forskjellige slides, hvor blant annet jeg har fått feedback på en slide for eksempel. Nå ønsker jeg å presentere denne sliden, og da kan jeg trykke helt oppe i høyre hjørne, så står present. Velger jeg present, så setter jeg i gang hele presentasjonen, akkurat som i en PowerPoint eller en annen presentasjonsprogram våre, hvor hvis jeg bruker piltastene på tastaturet, så går vi videre til neste side. Jeg kan også trykke med musa nede på skjermen, så ser du at jeg får en svart menylinje. Da kan jeg trykke next slide, eller jeg kan trykke på ikke vise resultatene fra de som deltakere, hvordan du kan aktivere og ta bort deltakere. Jeg kan også ta countdown. Hvis jeg tar minutt countdown, så får jeg en sånn timer på tavla for de deltakere, så de kan vite, ok, nå er det ett minutt igjen å svare på spørsmål. Det er en mulighet. Cancel. Ellers kan du se, ja, her har du litt forskjellige i verktøylinja. Men det man vanligst bruker er enten next slide med datamusa, eller at du bruker piltastene på tastaturet til å gå fram og tilbake. Nå skal jeg gå ut av presentasjonen, så da velger jeg å trykke minimize, eller så kan du velge escape-knappen. Trykker du på escape-knappen på tastaturet, så går du ut av presentasjonsmodus. To andre funksjoner som Mentimeter har, som er veldig nyttige, det er at i stedet for å trykke på den blå present-knappen, så har den en liten sånn rullegardinspil. Trykker på den, så får du to muligheter. På den øverste, Mentimote, så er den ment til at du skal kunne bruke den på din mobil. Så hvis du går inn på Mentimeter på mobilen din, så kan du åpne den i Mentimote. Da blir mobilen din om til en sånn trådløs presentasjonsverktøy, sånn som du har hatt før, hvor du har en liten kloss som kan gå frem og tilbake i presentasjonen din. Det kan du da gjøre med mobilen din i stedet. Da får du opp hva som er innholdet på presentasjonen, hvis du har for eksempel notater til presentasjonen din. For herunder så står det Presenter Notes, så her kan du skrive tekst hvis du ønsker å strukturere din egen presentasjon. Det får du da opp på mobilen din i Mentimeter. Den andre funksjonen du får er jo da Preview Presentation, som kan være veldig nyttig. Nå skal jeg trykke på den, så kan dere se hvordan det ser ut. Da får du opp hvordan skjermen ser ut for deg som presenter, og hvordan publikum ser denne her. Så hvis jeg nå går på Next Slide, så kan jeg gå gjennom mine lysbilder og se hvordan det vil se ut for de som bruker en enhet eller en mobil for eksempel og ser på presentasjonen din. Sånn ser det ut for eksempel når du skal skrive inn svar. Så hvis jeg skal bare teste en demo, dette er en test, så ser du at når jeg har brukt her, de har sendt inn et forslag, så får du som presentør få opp hvor mange svar som er gitt, og du da kan trykke enter, så viser han svaret som deltakerne har svart inn. Så her kan du altså teste hele presentasjonen din, hvordan den ser ut, hvordan det fungerer, før du helt tatt gjør det i virkeligheten. Veldig nyttig verktøy. Når du er ferdig, så trykker du på krysset opp i høyre hjørne. Det er sånn man presenterer en Mentimeter. Hvis du ønsker å dele denne presentasjonen med noen andre, så kan du trykke på share. Da har du tre muligheter. Du har invite collaborators, hvis du ønsker at andre skal være med og redigere denne presentasjonen, så kan du legge til forskjellige e-postadresser, og så kan de være med og redigere presentasjonen, hvis det er for eksempel hvis du har presentasjonen med noen andre. Participation, det er hvis du skal invitere deltakere. Oftest holder det at du starter presentasjonen, så får du på linje på toppen hvor det står hvis du ønsker å være med i denne presentasjonen, gå inn på denne lenka med denne koden. Så det er liksom det vanligste. Du kan også legge ned en QR-kode, eller kopie en link for eksempel til deltakerne.
Den siste muligheten er jo å dele presentasjonen, altså ikke dele slik at de kan være med å redigere, men at du kun deler presentasjonen hvis de for eksempel skal få den i ettertid. Da kan du jo da kopiere lenka, sende lenka av gårde, så får de tilgang til en presentasjon. Dette var sånn kort hvordan du deler og presenterer med Mentimeter.